Torbjørn! Jeg må takke Trine som har vært så tålmodig med meg. Takk. Jeg kjenner en kør fra Drommen. De turnerade i Sverige så sammen. Sie hatten viel Spaß, ein großes Galas. Dann sie zwei Jahren waren. Jeg har en til. Jeg gjeng på Kevre, basic. Og det er veldig trasig. Vi lukter jo fjøs, og når jeg så nøs, jøybelkaka i skødjan gikk.